Er vi da over på omgjøring fra til og fra det metriske volumsystemet til litersystemet? Og erfaringsmessig så er det det som er vanskeligst for elever i skolen. Det viser de fleste tester. Og det er ikke så enkelt det her. Vi kan se på oppgave A. Der står det 34 hektoliter, 34 HL. Det skal gjøres om til millimeter i tredje. Og det første vi kan gjøre da, det er å gjøre hektoliter om til liter. Og hekto betyr jo 100, så 34 hektoliter er 34,00 liter. Og det er jo sånn at 1 liter er lik 1 desimeter i tredje. Og det kan vi bruke når vi skal gå over fra det tallet vi har her, liter, som er det samme som desimeter i tredje, til millimeter i tredje. Vi må huske denne lista som jeg har vært innom flere ganger. Kilo, hekto, deka, og strek, så desi, centi og milli. Og det er jo sånn at når vi gjør om i det her systemet, så flytter vi jo vanligvis komma en plass for hver posisjon vi flytter oss. Men siden det her er i tredje systemet, altså i kubikksystemet, volumsystemet, så vil hver plass man posisjon man flytter seg i systemet tilsvare 3 kommaplasser. Når vi flytter oss fra desi og ned til milli, det er 1-2 plasser. Så da skal vi flytte kommaet 2 ganger 3 plasser i tallet. Så vi har 3400 desimeter i tredje. Så gjør det om til millimeter i tredje. Og siden millimeter er minst av de to, så skal kommaet flyttes mot høyre. Det skal flyttes, som jeg sa, 2 ganger 3 plasser. Og det blir jo 6 plasser, sant? Og vi har jo ikke noe komma i det tallet her. Kommaet står jo egentlig bak nullen i 3400. Så vi skal ha 6 nuller etter de to nullene der, og da får vi 8 nuller til sammen. 3, 4, 0, 0, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 millimeter i tredje. Og det er da svaret på den oppgaven. Og som du ser her borte, så ser det ut som jeg har gjort de oppgavene her tidligere. Men, og det har jeg jo også. Det som var problemet her, det var at da jeg først spilte inn denne videoen, så gjorde jeg en feil som gjorde at antall nuller ble for stort i det tallet jeg kom frem til på den videoen som er lagt ut på YouTube tidligere. Men det er nå rettet opp. Ok. Tankegangen som er viktigst å få med seg. 9,12 desimeter i tredje er lik også desiliter. Ja. Det første vi måtte tenke på var jo overgangen. Og her ser vi jo at her har vi desimeter i tredje, så vi har 9,12 liter. Det skal gjøres om til desiliter, og det er jo 10 desiliter i en liter, så det her blir jo 91,2 desiliter. Se. Der står det 65 milliliter.
skal gjøres om til centimeter i tredje. Og da er det jo faktisk også sånn at en milliliter er like en centimeter i tredje. Så her blir det jo akkurat samme tall. For de 65 milliliter er like 65 centimeter i tredje. En milliliter er en centimeter i tredje. En liten kubikkcentimeter, 1 ganger 1 ganger 1 centimeter, den inneholder nøyaktig 1 milliliter. Så det her er en kubikkmillimeter, eller centimeter, er like en milliliter. Så er det oppgave D. Der står det 9,77 decimeter i tredje. Kubikkdesimeter skal gjøres om til milliliter. Og du ser jo igjen at her var vi heldige, fordi en liter er like en decimeter i tredje, så her har vi 9,77 liter. Nå skal gjøres om til milliliter. Og når vi går fra liter til liter, så ser vi at det er 1, 2, 3 plasser. Så kommaet skal flyttes 3 ganger. Siden liter er større enn milliliter, så skal kommaet høyere. Flytter vi kommaet 2 plasser, så er vi bak der. Men vi skal flytte enda en gang, så vi får 9,770 milliliter. Ok. E. Da er vi over i den andre kolonnen. 64,11 milliliter er lik desimeter i tredje. Da må vi få milliliter over til det metriske system. Og en milliliter er lik en centimeter i tredje. Så her får vi at det her er 64,11 centimeter i tredje. Når vi gjør det der i trimmet, så skal kommaet flyttes 3 ganger for hver plass. Og det er bare en plass mellom centimeter og decimeter. Siden decimeterne er lengre enn centimeterne, så skal kommaet flyttes mot venstre. Det skal flyttes 1 ganger 3 plasser mot venstre. Flytter vi kommaet 2 plasser, så havner vi foran 64, men vi flytter enda en gang. Så vi får 0,06411 decimeter i tredje på den. F. Der står det 13,7 meter i tredje. Skal vi gjøre sånn til centiliter. Ja, jeg lager litt av tegning her. Vi vet at en decimeter i tredje er det samme som en liter. Her er det en meter, og i hver meter så er det 10 decimeter. Så her ganger vi med 10 hver gang. Så i 1 meter i tredje, så er det 10 ganger 10 ganger 10 decimeter i tredje, altså liter. Det blir det samme som 1000 decimeter i tredje, og 1 decimeter i tredje er en liter. Så i 1 kubikkmeter er det plass til akkurat 1000 liter. Så det vi skal gjøre her, det er å gjøre om 13.700 liter til centiliter. Vi fortsetter litt på neste side. Vi har altså 13.700 liter som skal gjøres om til centiliter.
Og vi er på liter her, så går vi to plasser ned til centiliter, så komma skal flyttes to plasser. Siden liter er større enn centiliter, så skal komma flyttes to plasser mot høyre. Så vi får 13 7 0 0 0 0. Så plutselig ser vi hva vi får. Vi får 1,37 millioner centiliter i 13,7 kubikkmeter. Da er vi på den siste oppgaven der, på G. Der står det 78,30 centiliter. Skal gjøres om til decimeter i tredje. Decimeter i tredje er jo det samme som liter. Så vi kan jo skrive det her opp som 7,8,30 centiliter skal gjøres om til liter. Og det er jo to plasser opp fra centiliter til liter. Og siden liter er størst, så skal komma flyttes mot venstre. Og det skal da flyttes to ganger. Så vi får 78,3 liter, som er det samme som 78,3 desimeter i tredje. Det kan være komplisert, det her. Det her er jo den mest kompliserte omgjøringen som er i ungdomsskolen mellom enheter. Så hvis du ikke fikk helt med deg det jeg surret med her, så gå tilbake og se nærmere på hva det var jeg gjorde. Håper det hjelper. Takk for oppmerksomheten.